Etter noen tause og ubehagelige minutter reiste far seg sakte fra setet ved siden av ham, gikk bak skrivebordet igjen og la sigaretten fra seg i askebegeret. Jeg undres på om du er veldig modig, sa han stille etter en stund, som om han diskuterte med seg selv innvendig, eller om du bare er respektløs, kanskje det ikke er så ille, jeg mente ikke å … Men du har å tie stille nå! Far hevet stemmen og avbrøt ham, fordi ingen av de vanlige reglene i familien gjaldt for ham. Jeg har tatt mye hensyn til deg, Bruno, for jeg vet at denne flyttingen er vanskelig, og jeg har hørt på det du har å si, selv om du er uforskammet, fordi du er ung og uerfaren. Du er vel klar over at jeg ikke har reagert på noe av dette? Men nå må du simpelthen finne deg i … Jeg vil ikke finne meg i det! ropte Bruno og blunket forbauset fordi han ikke hadde visst at han skulle rope det høyt. Faktisk kom det som en fullstendig overraskelse på ham. Han krøp sammen og gjorde seg klar til å løpe hvis det skulle bli nødvendig. Men det var visst ikke noe som tirret far i dag, og hvis Bruno var ærlig, så måtte han innrømme at far sjelden lot seg tirre, men i stedet ble taus og fjern og fikk viljen sin til slutt, og i stedet for å kjefte på ham eller jage han omkring i huset, ristet han bare på hodet for å si at diskusjonen var over. Gå på rommet ditt, Bruno, sa han han så Så dempet at at Bruno Bruno skjønte at han mente alvor. Så Bruno reiste seg. Og kjente tårer av fortvilelse presse på. Han gikk mot døren, men før han åpnet den, snudde han seg og stilte et siste spørsmål. Far, begynte han. Bruno og jeg akter ikke å …, begynte far irritert. Det er ikke det, sa Bruno fort. Jeg har bare ett spørsmål til. Far sukket, men ga tegn om at han skulle snakke, så de kunne få avsluttet saken en gang for alle. Bruno tenkte gjennom spørsmålene. Forsøkte å formulere seg helt riktig denne gangen, i tilfelle det ville lyde frekt eller uforskammet. Hvem er alle de menneskene utenfor, sa han til slutt. Far la hodet på skakke og virket litt forfjamset over spørsmålet. Soldater, Bruno, sa han. Og sekretærer, arbeidere. Du har sett slike folk før, selvfølgelig. Nei, ikke dem, sa Bruno. Dem jeg ser fra vinduet mitt, i skurene langt borte, alle er helt likt kledd. Å, dem, sa far og nikket og smilte svakt. De … De er ikke mennesker i det hele tatt, Bruno, sa han. Bruno rynket pannen. Ikke? spurte han, usikker på hva far mente. Hvis de ikke var mennesker, hva var de for noe da? Ikke slik jeg forstår ordet, i alle fall, fortsatte far. Men du trenger ikke å bekymre deg for dem nå. De har ingenting med deg å gjøre. Du har absolutt ingenting til felles med dem. Bare finn deg til rette i det nye hjemmet ditt og oppfør deg pent. Det er alt jeg ber om. Godta situasjonen, så kommer alt til å bli mye bedre. Ja, far, sa Bruno, utilfreds med svaret. Han åpnet døren, men far ropte at han skulle komme tilbake, reiste seg. Og hevet et øyebryn som om han hadde glemt noe. Bruno husket det samtidig som faren gjorde tegnet og sa fram uttrykket, og han gjorde det nøyaktig som faren hadde gjort. Han presset føttene sammen, førte den høyre armen i været, slo hælene sammen og sa med den dypeste, klareste stemmen han hadde, så likt faren han klarte, de ordene han sa hver gang han tok farvel med en soldat. Heil Hitler! sa han. Han trodde det betydde noe sånt som Vel, takk for nå. Ha en fin ettermiddag!